Massasje noe vi ofte forbinder med to hender som masserer en kropp på denne måten. Målet å få oss til å slappe av. Men i distriktet Nasser City i Egypt har de startet med en litt annen variant. Slangemassasje. Her får du plassert en slange på ryggen, og det den som utøver massasjen. Du kan velge hvilken størrelse du foretrekker på slangen, og slappe av, den er ikke giftig. Eieren av spaet, fysioterapeuten Safat Sudki, sier at slangemassasjen har flere fordeler. Blant annet at det stimulerer blodsirkulasjonen din, forbedrer blodstrømmen i kroppen, fjerner spenninger og angst og gjenoppretter selvtilliten. Så hadde du turt å la en slange massere deg? Tilfeldig forbikjørende måtte ringe til hjelp da denne Passaten havna i en grøftekant i nærheten av Bykle 6. desember. Sjåføren i bilen bak ble vitne til hendelsen og fanget det nervepirrende øyeblikket på film. For i det bilen foran skal ta en liten sving på det glatte veidekket, mistet føreren kontrollen. Man ser flere forsøk på å rette opp bilen før den forsvinner ut i en stor snøfonn. Det så ut som at kameraten min prøvde å unngå en usynlig person midt på veien, sa føreren av bilen bak til Camera One. Ingen av de involverte ønsket navnet sitt på trykk, men Dagbladet har fått lov til å dele den skremmende filmen. Heldigvis ble ingen skadd i hendelsen. Her sitter hundene Brenda og Bianca fast i en septic tank. Med bare hodet over vann, uten mulighet for å komme seg opp, er hundene fanget. Det er Yusiri Hernandez fra den lokale dyrebeskyttelsen som oppdager hundene og får dem ut av tanken. Luckily, I was able to find the ladder that was there and use that to lever them out, because if not, I would have jumped in there to try to get them out. Men uten halsbånd og mikrochippet er det vanskelig å finne eierne. Derfor postet dyrebeskyttelsen en video av hundene på sin Facebook-side. Der oppdaget eieren Vanessa Cruz dem. Hun hadde lett etter hundene som hadde rømt fra hagen. Once I saw them and they saw me, they were like, Mom! They were so happy to see me. Bianca og Brenda er nå trygt hjemme og har blitt ID-merket med hver sin mikrochip. Dette er ikke et helt vanlig vennskap. For da Presha Søksum fant en forlatt otebaby ved et jorde, tok han den med seg hjem og flaska den opp på melk. Etter hvert ble oteren, som har fått navnet Nim, introdusert for hunden til Presha. Og da var det kjærlighet ved første blikk. For nå er hunden og oteren uadskillelig, og har nærmest blitt en attraksjon for folk i nabolaget, som bruker å ta turen innom gården for å bevitne det uvanlige vennskapet. Begge dyra lever fritt på gården, men det virker ikke til at Nim har noen planer med å bevege seg hjem til naturen med det første. Fredag 11. desember gjennomførte Forsvaret sin tradisjonelle julestjerneformasjon med F-35 og F-16 fly. Forsvarets egne spektakulære bilder viser hvordan formasjonen så ut, både fra bakken og fra lufta. Ifølge Forsvaret fløy 12 F-35 fly over Midt-Norge, mens 24 F-16 fly var å se over deler av Nord-Norge. Hensikten med treninga er å øve på å planlegge, koordinere og gjennomføre formasjonsflyging med flere fly, ifølge Forsvarets hjemmeside. Dette viltkamera fanger utrolige bilder. En rødgaupe prøver å ta knekken på en klapperslange. Gaupene de er jo alle lynraske jegere. Og dere ser det at bobcaten der, den bruker først og fremst labbene sine. Og her har jeg et gaupeskinn, og hvis du ser på disse fluffy labbene her, ser de jo ganske fluffy og fine ut. Men inni disse labbene så er det skjult noen sylskarpe klør. Og når disse labbene her i tillegg kan slå 5 ganger i sekundet, ja, da er det gode våpen. Og det denne gaupa prøver å gjøre, det er å få den slangen til å rette seg ut, slik at den kan få tak bak hodet til slangen, for da klarer ikke slangen å bite. Og på samme måte kan altså våre huskatter jakte på hoggorm. Etter en vellykka slangefangst gjenstår det bare å feire, fråtse og falle til ro. Out of here, you stupid vulture. Brian Faulkner kommer kjørende inn innkjørselen sin i New Jersey, da han plutselig får øye på en vill kalkun. Han stopper bilen for å ta bilde av fuglen. Plutselig angriper den. Han prøver å kjøre bort fra kalkunen, men den følger etter.
Instituttleder ved Norges arktiske universitetsmuseum, Geir Rudolfsen, sier at dette ikke er uvanlig oppførsel, og at det hele er på grunn av speilbildet. Det er ikke uvanlig at dyr angriper speilbildet av seg selv. Det er nok det som vises på denne videoen. En blank flate på et dyr kan bli oppfattet som en potensielt rival. Kalkuna er jo også nært beslektet med det som vi kjenner som storfugler, eller hønsefugler her til lands. De har også typisk slik adferd, særlig i vårløsninger når det er paringstid. Da kan enkelte hanner, som storfugler som tiur, gå til angrep av både personer, men også da speilbildet sitt. I det tilfellet her tror jeg vi har en individ som kanskje er litt forstyrret av hormonnivåene, som da blir overaggressiv og angriper det han tror er en rival. Og Rudolfsens tips, kom deg bort fra situasjonen og kanskje ikke polere bilen så ofte. Kanskje ikke så rart at passasjerene ombord på dette flyet begynner å filme ut av vinduet. Hva er det som går på? Did he open the door? How did he get up there? He came up from down on the ground. He got up from the ground? He was running around out there. Like før avgang greier en person å klatre opp på flyvingen. Det skaper naturlig nok litt urolig stemning i kabinen. Han skal ha klatret over gjerdet og tatt seg videre opp på flyvingen. Flyet fra Air Alaska skulle etter planen ta av 12.30 lørdag 12. desember fra McCarran internasjonale flyplass i Las Vegas til Portland. Den flyturen ble utsatt med 4 timer, takket være denne karen. Da vakter fra flyplassen går han i møte på flyvingen, tar han av seg sko og etter hvert sokker, og forsøker å klatre videre opp på flyets vinglet. Det viser seg å være et dårlig valg. Mannen sklir til slutt av og faller ned på asfalten. Ifølge CNN ble han arrestert og tatt med til medisinsk sjekk. Det høres ut som nyttårsfyrverkeri fra Rådhusplassen, men disse sprengladningene har langt større effekt. Bare følg med nå. Hotellet The Roslyn Holiday Inn i byen Arlington i Virginia braser i en gigantisk implosjon. Men frykt ikke. Dette er hverken et terrorangrep eller en nyttårsrakett som har gått av. Bygningen fra 1972 rives i en kontrollert sprengning. Det 18. etasjes hotellbygget forsvinner i en røyksky på få sekunder. Se igjen hvor fort det går. Planen er å erstatte bygningen med 38 etasjes hotell- og konferansesenter. Good morning. Good morning, Your Majesty. Under pandemien foregår det mange møter og samlinger på nett, også for dronningen av Storbritannia. Men som mange av oss har opplevd, kan teknologien jobbe litt mot oss til tider. Og det gjør den her for dronning Elisabeth. It's been a fantastic journey. It's very interesting to hear about it. Følg med på dronningens skjerm nå. Thank you, ma'am. I'm sorry. I'm sorry, ma'am. I lost you. I wasn't sure, actually, if you could hear me. So you've just disappeared, all of you. Oh, that's terrible. I'm still here, ma'am. Good.